Hei, mine kjære, gode, trofaste abonnenter. Jeg tenkte at jeg skal gå gjennom enda et klagebrev, og da om et tema som er ganske aktuelt i disse dager. Jeg følger med på nyheter hver morgen, og det er veldig mye snakk om barn, både i form av mobilfri skole, i form av ungdomskriminalitet. Men her om dagen så hørte jeg en debatt som var ganske interessant. Jeg husker fra min periode i den norske skolen så var det snakk om å innføre en time obligatorisk fysisk aktivitet i løpet av skoledagen hver dag. Og så var det en debatt mellom to politikere hvor den ene spurte den andre hvor langt har vi kommet i denne prosessen? For dette her har ennå ikke blitt realisert og obligatorisk. Men jeg husker da også på den skolen som jeg jobba, da var det en ungdomsskole, så satt vi lærerne og tenkte på hvordan kan vi gjennomføre dette her. Nå må dere bare forstå at det er fysisk aktivitet, så mener vi ikke gym, at de skal ha en time med kroppsøvning, altså gym hver dag. Men det at vi lærere skulle sørge for at med undervisning så får de en eller annen form for fysisk aktivitet. Så da har jeg laget en formulering som om at sønnen din eller døtra di ønsker å ha mer aktivitet i løpet av skoledagen. Det gjør også du som forelder. Og skriv da en e-post til skolen og spør om de kan fokusere mer på fysisk aktivitet. Jeg tenker en lignende formulering kan komme på norskprøven, og her er det uansett mange nyttige begreper å lære. Før jeg setter i gang med klagebrevet som jeg har skrevet, så har jeg lyst til å snakke om hvordan vi kan begynne. Selvfølgelig må vi alltid ha til, men så kan du alltid skrive mange foreldre og jeg hvis du vil representere synet til flere foreldre, inkludert deg selv. Du kan også si mange foreldre på dette trinnet, komma, inkludert meg selv, komma, også verb. Og da inkludert meg selv med både komma foran og etter, fordi det er en unødvendig innskudd ledd. Altså når vi ikke trenger det, så må vi ha komma både foran og bak. Så kan du også gå rett på sak og si da jeg spurte sønnen min om hvordan det går på skolen, og det er en lett setning, komma, sa han, forklarte han, beskrev han. Det kan da være verbet. Så i kurset mitt også så driver jeg jo rettere en del tekster som kursdeltakere har skrevet til meg, og der har jeg lagt merke til at noen skriver bare den setningen, men forteller ikke hva de synes om det, og det er ikke bra. Så det kan du gjøre på denne måten her og si dette synes vi ikke noe om. Det å ikke synes noe om noe, det betyr at dette synes vi egentlig ikke er greit. Dette synes jeg ikke noe om, det betyr at det egentlig ikke er greit. Jeg er ikke enig med deg, det er ikke ok. Eller så kan du si at vi synes at dette er uheldig for barna. Uheldig betyr ikke unlucky i denne konteksten. Da mener vi også at vi synes at dette ikke er bra for barna. Eller så kan vi si at vi synes at barna våre ikke har godt av dette. Punktum. Så det er måten man kan starte. Det er da innledningen. Så har jeg skrevet dette brevet, og da har jeg meg alltid til, og da har jeg skrevet til klassekontakten istedenfor læreren. Men klassekontakten i 5A ved Midtbygda skole, for det er der sønnen min går, min yngste faktisk. Så da er innledningen min slik. Mange foreldre på dette trinnet, inkludert meg selv, synes at barna våre sitter altfor mye stille i løpet av dagen. Dette synes vi ikke noe om. Vi ønsker at lærerne prioriterer mer fysisk aktivitet i løpet av skoledagen. Regjeringen har lenge snakket om å innføre en time fysisk aktivitet i løpet av skoledagen, og selv om denne loven ennå ikke har blitt gjennomført,
ønsker vi mer aktivitet for barna våre. Forskning viser også at barn som er mer fysisk aktive, konsentrerer seg bedre i undervisningen og oppnår bedre resultater på nasjonale prøver. Nettopp derfor ønsker vi at lærerne på dette trinnet tilrettelegger for mer aktivitet. Vi har full forståelse for at det kan forstyrre deres planer, og at det ikke alltid er lett å gjennomføre, men vi ber pent om at dere tillater mer aktivitet når det er mulig. Jeg er 100% sikker på at dere lærere også vil dra fordeler av denne endringen. Vi venter spent på deres tilbakemelding og krysser fingrene, det vil si håper, krysser fingrene for at mer fysisk aktivitet blir en realitet på dette trinnet. Med vennlig hilsen Nina. Ok. Her er det så mye som skjer, så da ser vi på det. Mange foreldre på dette trinnet, inkludert meg selv, en fin måte å si også jeg, og to kommaer, for det er en unødvendig innskuddssetning, frase, synes også verb. Synes det er alltid for en personlig mening, jeg synes. At barna våre sitter altfor mye stille i løpet av. I løpet av er en tid, men den er ikke helt konkret. During, på en måte, av dagen. Dette synes vi ikke noe om, det vil si dette liker vi ikke. Dette er ikke greit. Vi ønsker at lærerne prioriterer, prioritize, et fint verb. Som beriker språket i stedet for å si vi ønsker at lærerne gir, for eksempel. Vi kan si at vi ønsker at lærerne tilrettelegger for mer fysisk aktivitet, eller vi ønsker at lærerne prioriterer mer fysisk aktivitet i løpet av skoledagen. Aktivitet i seg selv er et substantiv vi ikke teller. Vi har mange forskjellige Vi har mange aktiviteter, men i denne konteksten så er det egentlig mer det begrepet, sånn som mat, og da sier vi mer aktiviteter. Aktivitet. Regjeringen har lenge snakket om å innføre en time fysisk aktivitet i løpet av skoledagen. Legg merke til at skoledagen er ett ord. Og selv om denne loven enda ikke har blitt gjennomført, legg merke til at både ennå og ikke er preverbalt, kommer foran verbet, fordi vi har en motsigende leddsetning. Okay? Og den kommer etter og, så det betyr at den kommer i starten av setningen, komma, også verb, alltid komma da. Så selv om denne loven ennå ikke har blitt gjennomført, komma, ønsker vi mer aktivitet, for barna våre. Gjennomføre er at noe blir realitet, noe blir satt i gang og eksisterer i form av lov og regel. Gjennomføre, gjøre ferdig og starte og at det eksisterer. Forskning viser også at barn som er mer fysisk aktive konsentrerer seg bedre i undervisningen og oppnår achieve og oppnår bedre resultater på nasjonale prøver. For dere som ikke kjenner det norske systemet, så er det sånn at barna våre har en del prøver over hele landet på visse trinn, og de ønsker å bare se på hvordan barn i Norge generelt utvikler seg. Nettopp derfor ønsker vi at lærerne på dette trinnet tilrettelegger for mer aktivitet. Jeg brukte ikke tilrettelegge for der. Nå har jeg brukt den, og da viser jeg variasjon. Vi har full forståelse for at det kan forstyrre, interrupt, deres planer, altså lærernes planer, og at det ikke alltid er lett å gjennomføre, at det ikke alltid er lett å undervise i form av fysisk aktivitet, men vi ber pent, fint å si det, jeg ber deg pent, men vi ber pent om at dere tillater, allow,
mer aktivitet når det er mulig. Igjen en vennlig leddsetning. I Norge har vi ikke en kultur for å skrive «Jeg som foreldre krever at dere...» Jeg ber pent når det er mulig. Litt diplomatspråk, litt vennlig språk når det er mulig. Jeg er 100% sikker på at dere lærere også vil dra fordeler. Altså dette her vil være bra for dere også, for da får dere roligere barn i klasserommet. Etter at de har vært fysisk aktive, så kommer de inn, er roligere, sitter, og da kan de sitte og konsentrere seg. Det er egentlig det jeg mener. Men det jeg vil at du skal lære, er å dra fordeler av med preposisjonen av, som betyr rett og slett benefit. So even you can benefit. Også lærere kan også dra fordeler av denne endringen, forandringen. Vi venter spent på deres tilbakemelding og krysser fingrene. Det er en annen måte å si at vi håper på at dette blir en realitet. Reality, en realitet. Jeg har også skrevet denne teksten her i form av argumenterende tekst, hvor du skal skrive en argumenterende tekst om det bør innføres obligatorisk fysisk aktivitet i løpet av skoledagen. Det blir min neste video. Først vil jeg egentlig gå litt tilbake til klagebrev. Og dere, mitt B2-kurs har begynt, og studenter skriver, og jeg tror at de har progresjon. Jeg underviser dem. Er du interessert i å ta et B2-kurs med meg, så starter jeg igjen i oktober. Og jeg starter også et B1-kurs i oktober, som skal gå over 8 uker. B1-kurset fokuserer da på alle ferdighetene. Vi skal jobbe med både lese, lytte, skrive og muntlig B1-prøve. Der har jeg lyst til å gi dere full pakke, slik at dere kan søke om statsborgerskap og da endelig lande den drømmejobben dere ønsker. Men jeg tilbyr også, jeg skal sette i gang et nytt B2-kurs, hvor jeg forbereder studenter til å ta B2 i desember. Så ta en titt på kortoggodtforklart.no. Jo raskere du begynner, jo raskere tilgang har du til det gratis kursmaterialet. Så hvis du begynner for eksempel i morgen, så kan du hele tiden sitte og jobbe frem til kurset begynner, og også jobbe når kurset har begynt. Så det er da noe du kan dra fordel av. Jeg ønsker hver og en av dere en strålende kveld videre.